du at det gikk? Til helvete litt lenger. Hvorfor det? Fordi han er nisten der, og en tulling kjørte meg ut. Og hvorfor det? Fordi han kan ikke kjøre. Sikker på det ikke var deg, da? Ja. Altså, når jeg kommer i langsvingen der oppe på han, og så ligger jeg foran han, men han presser meg i ræva, så at jeg bare slenger ut. Er det min skjell, eller er det hans skjell? Han ene kom i full fart på meg på inne her. Ja, han ene er venn, da. Har ikke gul hjelp for dem begge to. Ja. Han ene med gul, den kjørte helt inn. Kanskje? Da må du hjelpe meg å si. Så vi skal...